Du har alltid hatt det inni deg. Jeg har bare åpnet øynene dine. Ok, først av alt så skal vi hjertelig velkommen to nye klassekammerater. Ja, de er jo brødre. Vil dere si litt om dere selv, gutter? Jeg har hoppet over noen klassetrinn, og Agne er god til noen andre ting. Det føles som at alt har forandret seg etter at det kom til Edda. Jeg har blitt usårbar. Her, det skjedde. Den siste kampen mellom gudene og jettene. Men hvem var jettene? Du, han er nygutten i klassen min. Jeg vil at dere skal holde øye med han. Det der er Fjord. Han er en jutul, han går i trea. Alle små jentene er helt gale etter han. Det er oss som avgjør liv og død. Skal det ikke være en krig først? Jettene er der fortsatt. De ødelegger verden. Det er ingen som har tatt opp kampen mot dem. Ennå. Det er noe sykt i den byen her. Hun så noe der oppe. Det brev. Vi er enige om at det ikke har vært en som han på 1000 år. Ulvene spiser seierne. Ikke hvis han beskytter dem. Og du skal ikke undervære ham. Hvem er du? Hvem er du? Heltens reise har begynt.